president. Det nå jeg skulle ønske jeg hadde trent mer i treningsstudio, for nå måtte jeg springe fort. Når saken ble utsatt til det forrige, så jeg er litt andpusten. Jeg har sprunget opp trappene ganske fort for å nå det. Så jeg skal begynne. I dag så har jeg følt meg som en slags ombudsmann. En slags sendemann for Vestlandet, som har sendt ganske klare beskjeder i høringen til denne som heter statlige retningslinjer for differensiert forvaltning av strandsonen langs sjøen. Når vi ser på det høringsnotatet som gikk ut, men ikke minst på det ganske mange høringsuttalelser som kom, så har det vist en betydelig engasjement, et stort interessefelt, særlig fra kommunene, og fra fylkeskommunene. Og når man ser på den regionen jeg representerer, blant annet Rogaland og sånn sett Sunnhordlandsregionen i Hordaland, så er det ca. 1/3 av alle kommunene som har uttalt seg nettopp fra denne regionen. Så det betyr for Vestlandets del, så betyr dette veldig mye. Derfor er jeg veldig glad for at statsråden for andre gang på kort tid kom og diskuterer emnet, denne gangen med et litt annet perspektiv og innfallsvinkel. For oss på Vestlandet, president, så handler strandsonen som er litt grann søkt begrep. For strandsonen, da ser vi for oss en sandstrand som går langs hele vestlandskysten. Det er jo i praksis en kystlinje. Og det er klart, kystlinje er noe annet enn en strandsone, i hvert fall på Vestlandet. Strandsonen kanskje mer i forhold til Oslofjorden. For veldig mange på Vestlandet så har man altså opplevelser ved kysten, ved stranda. Man bor der, man har hytter der, gjerne i flere generasjoner. Ikke bare hytter som i Oslofjorden, som de aller rikeste har råd til, men hvor det er en del av hele livsgrunnlaget, historien til Vestlandet, og leve i pakt med naturen, også i nærheten av strandsonen. Og det er i lys av det, president, jeg skal lese de harde kritikken mot høringsutkastet som er kommet, som jeg ber statsråden merke seg. Nå har jeg jo Stoltenberg vært i Stortinget her i går og fortalt at man er veldig opptatt av å lytte. Man hadde en høring i forbindelse med statsbudsjettet som viste dessverre at man ikke lyttet. Så denne gangen her har regjeringen mulighet til å korrigere inntrykket. På side 2 i høringsnotatet som Miljøverndepartementet sendte ut, så sier regjeringen: departementet ber derfor spesielt om at i høringen gis synspunkter på den geografiske avgrensningen. Denne interpellasjonen fra min side er ingen forsøk på en omkamp, hverken om plan- og bygningsloven, eller at det er behov for en forskrift eller retningslinjer. Det er et rop om hjelp fra veldig mange kommuner på Vestlandet som føler seg at man rett og slett er blitt plassert i en helt feil bås. Departementet skriver videre: kunnskapsgrunnlaget i strandsonen er varierende. Ja, det var nesten som ordføreren på Vestlandet skulle sagt det selv. Her har retningslinjene virkelig vist at kunnskapen i departementet er høyst varierende, til tider svært mangelfull. Derfor har vi forventninger for nettopp dette skriver departementet i høringsutkastet, at man ber spesielt om innspill på, og det har altså man fått. For Høyre så er det viktig å understreke at vi er veldig for å ta vare på strandområder, fellesområder. Vi er viktig å ta vare på allemannsretten, bademulighetene for alle, ikke bare de som har hytter, strender for alle, urørt natur for alle, og at veldig mye av den naturen som folk har lyst til å bygge ut, skal være bevaring. Jeg har litt annen innfallsvinkel. Vi tror blant annet at målet for Høyre har om det like godt kan komme opp med målet om å styrke det kommunale selvstyret. At kommunene selv skal kunne lage reguleringsplaner basert på lokal kunnskap, ambisjoner, som kan legge skjønnet om den lokale kunnskapen betydelig mer til grunn, som departementet i sitt eget rundskriv skriver at de åpenbart mangler selv.
Og klart, for en mer sånn generell debatt, som vi ikke skal gå inn i dag, men så ønsker jo Høyre at fylkesmannen skal få mindre makt, og ikke mer makt, men den saken tappte med når loven ble lagt, så må vi forholde oss til det. Vi skal ha respekt for lokale selvstyre, og det må også Miljøverndepartementet ha når man skal lage denne retningslinjene. Høyre er også sterke tilhengere av den private eiendomsretten. Det er en sterk tradisjon i Høyre, det er en sterk tradisjon på Vestlandet. La hytteeiere få lov til å bygge nøset sitt. La folk få bygge en kai til båten sin. Er topografien så dårlig, så kan de få lov til å bygge et båtfeste. Få lov til å bygge bolig, hyttefelt. Problemet som har skjedd nå med den nye loven, som veldig ofte har møtt med kommuner som sliter med fylkesmannen, enten det er i Rogaland eller Hordaland eller hvor det måtte være, så er det et unison tilbakemelding fra landets lokalpolitikere, så å si uavhengig av politisk farge. Det er altså at fylkesmannen sier nei fordi det ikke foreligger en helhetlig plan. Når den helhetlige planen kommer, så legger man ned innsigelse. Og det gjør altså at man er bastet av bonden på begge hender. Uansett så har fylkesmannen muligheten til å si nei. Man bare sier det på litt ulike måter og på litt ulike tidspunkter. Det er noe som statsråden skal ta inn over seg, for sånn opplever mange kommuner dette i dag. Regjeringen har blitt beskyldt, med rette etter min mening, for å sammenligne hele Vestlandet med indre deler av Oslofjorden. Og det er det som er hele poenget med min interpellasjon, å be statsråden og embetsverket i departementet se gjennom hele hvordan man har fordelt kommunene. Og i stedet for å avfeie dette og si at ja, det er også utfordringer der, ja, det vet alle. Men regjeringen bør lytte, fordi deler av den kritikken, den kommer fra regjeringens egne ordførere. Det kommer faktisk fra regjeringens egne stortingsrepresentanter. Ja, sågar så har blant annet regelverket i dag har blant annet felt en partileder og en statsråd på grunn av det kompliserte regelverket som har vært der. Og den etterfølgende partilederen og statsråden har vel også gitt miljøvernministeren et par hint i media. Man må se forskjell på lille Tysnes i Sunnhordland, Tysvær i Rogaland, Florø i Sogn og Fjordane, Sula utenfor Ålesund i Møre og Romsdal og Indre Oslofjord. Veldig mange av disse reagerer ganske sterkt på å få disse statlige retningslinjene akkurat samme dimensjon som dette. Og jeg vil be statsråden merke seg at når kystfolket reiser seg i flokk, da bør man lytte, for da kan det hende det er noe gale med det utgangspunktet som regjeringen har lagt. Muligheten til dispensasjoner, altså lokal skjønn, den er i denne inndelingen her skjerpet kraftig inn. Gode ideer som åpenbare feil skjer, gjerne i forbindelse med en kommuneplan på 4 år, gjør altså at kommunepolitikerne ikke kan ha muligheten til å rette opp feil underveis. Mange av disse kommunene har kun disse tomtene som attraktive bosettingsalternativer. De er fraflyttingskommuner, Og når disse kommunene da kommer opp i en kategori som det står sterkt press på områdene, så hyler de høyt, fordi dette føler de er rett og slett urettferdig. Man anklager departement og fylkesmenn for ikke å være til stede der man legger ned innsigelser, eller ikke være til stede når man har lagt grensene. Og derfor har man et lønnlig håp om at høringsprosessen skal avdekke at departementet faktisk lytter til en høringsprosess. Det er utrolig viktig. Et av høringsinnspillene som er kommet, det er at i stedet for at en kommune fullt og helt i den ene zonen, så går det an å differensiere et kommunestyre, gjerne i samarbeid med fylkesmennene, lage en forslag til en differensiering internt i kommunene. For klart, i lille Tysnes kommune, ja, da er det press på området akkurat der så ferjeleiet ligger. Men det er ikke så mye annet press i Tysnes kommune. Stort sett så er den opptatt av sjø, og skal folk få bo der, så må de gjerne konkurrere med noe annet enn Bergen, Stord, Haugesund, for at folk skal gidde å bosette seg der. Så det er det ene. Jeg kan gjerne være mer konkret, Ta vekk hele Haugesund, Karmøy, Sveio, Stord, Tysnes, Bømlo, Kvinnherad, Fitjar, Rennesøy, som er de mest aktuelle kommunene etter min vurdering, som ikke burde være i kategori 1 med Oslofjordsonen, men gjerne putte inn i kategori 2.
Kjære statsråd, på vegne av veldig mange, vær så snill. Ikke la hele Vestlandet bli sammenlignet med Indre Oslofjord. Ta deg tid til å lytte, og jeg håper debatten her vil vise en lyttende statsråd som kommer kommunene i møte.